Godmorgen. Godmorgen. Jeg er på vej til sykehuset. Eller vi er på vej til sykehuset, men det er bare jeg som skal inn. For å være på denne infodagen som jeg kommer til å oppdatere dere om når det er ferdig. For da vet jeg litt mer hva vi liksom på en måte har fått informasjon om og sånne ting. Guro har gitt meg telefonen sin sånn at jeg skal sitte og følge med på Pokémon mens vi kjører til sykehuset. Pia tar Pokestops. Det er det jeg gjør, jeg tar Pokestops. Men jeg får som regel bare sånne tre sånne baller, fordi at det kommer med en gang at det er for langt unna. Ja, det er fordi vi kjører litt fort. Ja. Eller altså, fartsgrensa her er litt kjapp. Ja. Bare å stoppe, men det er sikkert fordi vi er inne i tunnelen. Ja. Hun tålte ikke tunnelen. Nå går hun igjen. Fikk du kjole eller noe? Nei, det var ikke det det var. Jeg fikk også noe sånt. Jeg vet ikke hva det der var. Gåing i morgen, siden vi skal filme lookbooken min, da. Ja, det blir det. Så da kan jeg fange Pokémon også. Ja, som et logisk sted å stoppe. Ja, man skal inn der sikkert, og så det står det flere her som venter, og ser vi også. Who knows, who knows? Yes, jeg skjønner ikke dette Pokémon-greiene. Men jeg skal ikke på jobb i kveld, så etter kurset skal jeg hjem og legge meg. Hostinga mi gjør ikke like vondt lenger, men jeg har sånn der rar sånn, og så skal jeg forklare det, skurring i pusten, så når jeg puster så kommer det sånn rar lyd, sånn veselyd. Altså, det er ikke noe veldig godt. Men du får, hva skal jeg si? Tja. Ja, nei, ikke vet jeg. Jo, men har du nok hostesaft, eller må du ha mer hostesaft? Nei, jeg har ikke noe mer. Jeg har én gang igjen. Men da er jeg litt usikker om jeg skal ha for tørr hoste. Du får hoste foran apoteket om og skal si, hva er det her? Ja, for det virker liksom ikke så tørt lenger. Nei, da kan det ikke være slimhoste i stedet. Og da, så du hoster jo ganske ofte, så sjansen for at du må hoste foran nå er jo ganske stor. Ja. Så det blir bra. Yes. Men da ser dere meg etter infodagen. Jeg var en tur innom Fretex når jeg hadde kjørt farmor i dag. Ups. For det første så fant jeg meg den utrolig fine genseren her, som jeg tenkte jeg skulle ta på meg etterpå, så kan jeg vise den bedre. Så kjøpte jeg basic, ganske enkel god mat. Der er en fyr. Vet ikke hvem det er. Men det er i hvert fall veldig enkle oppskrifter som jeg tenkte jeg skulle sjekke ut om jeg kunne få litt inspirasjon av og sånne ting. Det har kommet en del ønsker om sunnere oppskrifter på kanalen, og det er selvfølgelig noe jeg alltid tenker på. Jeg fant også den her, glutenfri mat 2. Jeg har ikke igjen den, men det spiller jo ikke så stor rolle. Den koster 19 kroner, og oi sånn. Det er viktig, viktig, viktig. NB noen store plastmål gir upresise desiliteranvisninger. Ja, ja, da får vi ta vare på dem da. Men i hvert fall, det jeg likte var det at du får en del bilder og oppskrifter og sånn i den boka her. Pluss at du får en del informasjon. Så det likte jeg veldig godt. Så da må vi bare passe på at ikke vi mister den der. Den tror jeg skal teipe fast der, for å være helt ærlig. Men i hvert fall det var bøkene, og så viser jeg genseren jeg har tatt den på meg. Sånn ser genseren ut. Jeg kjøpte på Fretex. Det står UC
neida, USCA på den. Og det er bare en sånn ordentlig god, sånn stor kosegenser. Dette er L. Han har alt for varmt å ha på seg i dag, men... Og jeg skal vaske den først. Men han er i hvert fall sånn ordentlig god og koset. Det er sånn, her gleder jeg meg til å ha på meg på kalde vinterskvelder. Jeg har også ryddet i klesskapet mitt igjen, så... Først så ble det veldig god plass. Nå har jeg en del klær som ikke ligger inni der, så det blir nok litt fullere etter hvert. Men jeg fikk i hvert fall kvittet meg med masse klær som ikke jeg bruker, og som har blitt for stort. Og det er fint. Jeg kan ikke få sagt nok hvor lei jeg er å være forkjølet. Jeg har blitt bedre i hodet. Altså, jeg har ikke så vondt i hodet lenger. Men jeg er så tett i nesa og tett i halsen. Og jeg hoster veldig, noe som gjør litt vondt. Men jeg har hostesaft som jeg tar, så det har blitt bedre det også. Får ikke puste da, men bortsett fra det. Og så blir jeg veldig sår rundt nesa, men det tror jeg ikke kommer til å synes på kamera, for det gjorde det ikke forrige gang jeg snakket om at jeg var så rød rundt nesa. Og når jeg redigerte vloggen, så jeg på det, og det var liksom bare sånn, nope, synes ikke. Så nå tenkte jeg at jeg skulle se om jeg kunne finne meg noe kveldsmat. Jeg har bare ligget på sofaen, og ligget på sofaen, og ligget på sofaen. Guro er hos det. Så, men jeg merket litt rumling, så jeg tenkte da at jeg får ta og finne meg noe kveldsmat før jeg går og legger meg. I morgen så skal jeg på jobb. Jeg har ikke fått snakket noe om startkurset, men det gjør jeg etterpå når jeg har fått satt meg ned, for jeg merker at jeg er litt svimmel. Så jeg tar det om et par minutter. Jeg fant druer som vi kjøpte i stad, og det hadde jeg helt glemt. Og så tenkte jeg at jeg skulle spise litt nøtter fra den her på Coprix, så solgte de to poser av de her for 29 kroner. Så jeg tenkte jeg skulle ta litt nøtter og litt druer til kveldsmat. Infodagen i dag gikk egentlig bare ut på informasjon. What? Neida. Det er... Det her er på en måte... Altså, alt er jo obligatorisk, på en måte. Den dagen i dag var den dagen som vi ikke kan gå glipp av. Jeg forklarte det litt grann i går. Men hvis jeg hadde gått glipp av den dagen her i dag, så måtte jeg hatt det sammen med et annet startkurs som begynner da senere. Altså på en måte neste pølje med startkurs da, som begynner om noen måneder. Da måtte jeg hatt den dagen her sammen med et av de kursene før jeg får møte med kirurgen. Så i dag var det ganske viktig at jeg var der. Jeg vil ikke si at jeg fikk noen ny informasjon for det at Guro, når hun hadde hatt sitt, og det her er jo informasjon som man på en måte har fått litt sånn småbiter av på de startkursene vi har hatt hittil, og antageligvis så kommer vi til å snakke om det igjen i noen av de vi har hatt, eller de vi skal ha. Så det her var sånn typisk informasjon som jeg har hørt fra Guro før. Selvfølgelig så er det bra å få høre det personlig også fra de som prater. Den første som pratet var en fra Aker, som jobber med på en måte de som går på startkurs og sånn der da. Og han snakket om litt sånn sin egen vektreise, men også bare ga oss ganske mye informasjon om hva på en måte, hva andre som har gått startkurset har følt, hva slags tilbakemeldinger de har kommet med, og sånne ting. Og det var faktisk, jeg tror faktisk det var det mest interessante som jeg hørte i dag. Fordi at det andre som sagt visste jeg litt om, så var kirurgen innom. Det var han som opererte Guro. Og han snakket mer om selve operasjonene selvfølgelig. Det som var litt annerledes var at vi fikk faktisk litt informasjon om sleeve-delen. Det gjorde ikke Guro når hun hadde sin informasjonsdag. Da fikk ikke de vite noen ting om sleeve før noen faktisk spurte. Men i dag så hadde de med det på en måte automatisk da. Så jeg tror de har lært litt av det.
og lært at de bør kanskje opplyse om begge deler. Noe som jeg synes er veldig rart at de ikke gjorde når Guro gikk der. Det er ikke det. Men han forklarte hva gastric bypass er, han forklarte gastric sleeve, viste tegninger om hva de gjør på de forskjellige operasjonene, snakket litt grann om hva de anbefaler. Han solgte bypass veldig. Med det så mener jeg det at det var på en måte den han snakket mest om, og det var den han på en måte, sånn som han pratet da, så var det den han anbefalte til alle, unntatt unge damer som ikke har fått barn enda, eller som har planer om flere barn. Det også var jo noe jeg visste fra før. Og jeg har jo tatt avgjørelsen for ganske lenge siden om at jeg har lyst på sleeve-operasjon. Litt på grunn av at jeg har sett hvor bra det har gått med Guro nå med hennes, men også fordi at jeg har ikke barn enda, og hvis jeg får muligheten til å få barn da senere, så vil jeg jo helst ha den operasjonen som bringer med seg minst komplikasjoner i en graviditet da. Til slutt så fikk vi informasjon fra legen, hun som vi traff på den tverrfaglige dagen. Hun snakket litt grann om det å få i gang forbrenning og hva som skjer med kroppen når man skal ned i vekt og hva liksom den delen der da, litt om fysisk aktivitet og sånne ting. Og så avslutta vi da med å få vite litt informasjon om de 5 rehabiliteringssenterne som man kan velge steden for operasjon. Jeg vet ikke om jeg har snakket veldig mye om det her siden jeg skal ha operasjon, men du kan jo faktisk velge å ikke operere deg. Du kan velge å bruke et rehabiliteringssenter i steden. Jeg vet at det er ikke noe for meg. Jeg tror det at det kan hjelpe veldig, veldig mange, blant annet hun som er brukerrepresentant på kurset mitt, eller for vårs. Hun har ikke operert, hun har vært på noe som heter NIMI. Så jeg vet at det også fungerer, men jeg kjenner også meg såpass godt at jeg vet det at det er ikke riktig for meg. Så det var på en måte dagen i dag, og etter det så bare bar det rett hjem og sofa. Jeg var glad i sofaen i dag også, gitt. Men nå så skal jeg få redigert vloggen og lagt meg, for jeg skal på jobb i morgen. Og så ses vi i morgen og snakkes og alt det greiene der som vi alltid sier. Men tusen takk for at dere så på. Natta.